forutsetninger. Han er ikke forsikret engang. Nei! Hør opp. Nå riv den ned senderen vår. Så hvis dere vil høre oss, så må dere komme ned til havna. Kom ut på brua, der høres vi best. Og her kommer en hilsing til turken og politikerne og hele jævla gjengen. Om dere får tatt oss nå og puttet oss inn, så blir vi ikke borte. For det kommer nye ungdommer hver eneste dag. Flere og flere. Alle de små koseungene deres blir til ungdommer. Stygge, fæle ungdommer som krever å få leve som mennesker. Vi står der tett i tett og vent. Men hvor lenge? Vi krever retten til arbeid. Og får vi ikke den, så tar vi den. Gi dem en sjanse, Sandvik. Ikke snakk om du skal de tas, så tas hardt.
Mm.